kjører vi videre I notat 4. Vi skal jobbe med, videre med hypotesetesting og har sett på dette generelle oppsettet her sånn. Og så skal vi se på noe litt mer spesifikke ting I dag. Noe som heter binomisk test. Og noe som heter, ja, det kalles enten T-test eller Z-test for mye. Og så håper jeg vi får tid på slutten her til å jobbe litt med Excel og se hvordan vi kan bruke det I praksis til å gjøre testing. Så vi skal prøve å komme gjennom, kanskje hoppe over litt grann detaljer her nå. Bare for å komme I mål. Så ja, bare minner om det generelle oppsettet. Vi hadde en alternativ hypotese og en null hypotese som vi skulle velge mellom, basert på data. Vi hadde noe vi kallte for en testobservator. Så en testobservator, det noe som har en kjent fordeling hvis H0 sann. Det betyr at vi kan ta utgangspunkt I en kjent fordeling for testobservatoren, veldig ofte noe som ligner på en normal fordeling. Og så bruker vi observert verdi på testobservatoren til å på en måte avsløre en eventuell falsk nullhypotese. Så hvis vi ser en verdi på testobservatoren som ikke rimer med denne fordelingen her sånn, så blir vi veldig skeptiske til nullhypotesen. Så det liksom prinsippet I et nøtteskall. Og mer formelt så dette her definert ved hjelp av et forkastningsområde, så vi sier at vi liksom kan lage oss en kritisk verdi I utgangspunktet, gitt et signifikansnivå, så sier vi at vi forkaster nullhypotesen hvis vi observerer W I et eller annet område her. Så det forkastningsområdet. Signifikansnivå. Hvis dere husker veldig godt, så husker dere at signifikansnivå, det akkurat det samme som sannsynlighet for en type 1-feil. En type 1-feil, det å forkaste en sann H0. Så det noe vi helst ikke vil gjøre, så derfor prøver vi å ha en lav sannsynlighet for å få sånn type feil. Og vi har gjerne signifikansnivå 0,05 eller 0,01 eller noe sånt. Okay. Så det det generelle, bare så vi har det I bakhodet. Litt med ensidig og tosidig test, det snakket vi om sist. Det har bare med det å gjøre at forkastningsområdet kan være enten oppover her, nedover her, hvis du har en venstresidig nullhypotese, og eventuelt på begge sider når du har en dobbeltsidig test, à la hvor alternativet en ulikhet sånn som her. Så det fortsatt generelt og litt abstrakt. Så vi starter her da på det tema som heter binomisk test. Så mens de testene vi har sett så langt og det vi har jobbet med stort sett har handlet om en sånn myverdi, altså en forventningsverdi I en populasjon, så har denne binomiske testen med en andel I en populasjon å gjøre. Så det kan for eksempel være, her alle norske velgere. Og så vi interessert I andelen av disse som ville stemme på et parti, her skriftlig folkelig parti, som hadde tidligere en oppslutning på 17%. Og så kommer det nå en meningsmåling, hvor 1500 spurte,
Det är också ett utvalg. Och av det utvalget så säger 13% bara att de ville stemme på detta parti. Och då är frågan är nå detta ett starkt tecken på att andelen är mindre än 0,17. Det vill säga att den har gått ned från den faktiskt var vid förra valg. Det är ett valg, det är så när du kommer och sample eller på något sätt undersöka hela populationen. Det gör du en sjelden gång och så har man meningsmålinger så att säga var månad som går på för exempel 1500 spurte. Vilket parti vill du stemme på idag? Jo, jag vill stemme på Skriftlig Folkeparti eller något annat. Så kort sagt här är alltså andelen vi ser här sån, det är det vi kallar för p-hot. Den var 0,13, alltså 13%. Det är ju självklart ett estimat på p. Och frågan är om är detta ett signifikant tecken på att den verkliga andelen faktiskt har gått ned. Så då vi ska se på detta här sån. Och vi kan svara på detta spørsmål också på två måter. Det ena är en tankemåte som vi har brukt med hjälp av konfidensintervall. Så låt oss göra det först och så efterpå så ska vi utleda och kika på en specifik test som vi kan bruka för en sån andel. Så konfidensintervall, det kan vi. Vi vet hur vi lager konfidensintervall för en andel p. Vi trenger att vite utvalgsstørrelsen och vi trenger att vite andelen i utvalget och då har vi ett konfidensintervall fra p hat plus minus disse feilmarginene här som. Så det var något vi drev med lite tidigare i kursen. Och hvis du tegner opp, eller plotter inn det intervallet sånn, så får du cirka fra 11,3% til 14,7%. Mens det var 17%. Så dette er et 95% konfidensintervall. Og det forteller oss at vi med ganska stor säkerhet kan säga si att p ligger nere i här ett landsted. Alltså att den har blivit reducerad från den gamla 17%. Så det är en måte att göra eller liksom besvara sån typ av frågor på. Det andra vi kan göra är att göra det lite mer formellt med en test. I så fall så vill vi se si att H0 är som här. Så H0 säger att P är faktiskt inte förändrat, den är fortsatt P0. Så i detta tillfälle P0 lik 0,17. Och alternativet HA att P nu är forskjellig från P0. Så här ser jag att det är lite ovanligt för mig det att så kalla alternativhypotesen för HA. Den kallas vanligtvis i litteraturen för H1. Så H0 henholdsvis och H1. Så när jag skriver H1 så menar jag då i detta kurset HA. Och till gör jag den felen utan att tänka på. Okej. Okay. Så vi kan bara sätta upp detta här lite mer generellt. Vi har en population som har två grupper, A och B. Och vi vill testa andelen A i hela populationen. Så A kan vara då i detta tillfälle så är det ju de som stemmer på Skriftlig Folkeparti. Men det kan generellt vara vad som helst. Um,
Og så tar vi et utvalg her sånn, på størrelse 1. Og så teller vi opp andel A, eller antall A I det lille utvalget. Og da blir selvfølgelig estimatoren for P, den blir P hat K over N. Så det andelen I populasjonen. Det det naturlige estimatet på, på P. Så det vi skal fram til nå, det faktisk en testobservator da, som vi kan bruke for den oppsettet her sånn. Så vi vil ha et eller annet som vi kan regne ut fra dette utvalget, som skal ha en kjent fordeling hvis H0 sann. Så jeg har lyst til å gå litt raskt forbi det, på en måte, eller I hvert fall, men jeg kan bare gi dere ideen her sånn. Når vi tar dette utvalget, så ser vi på tilfeldig valgte objekter fra populasjonen, og så putter vi dem I utvalget her sånn. Og hvis, ja, I utgangspunktet så har vi da en sannsynlighet P for å få en som havner her sånn, og sannsynlighet 1 minus P for å finne en objekt som havner utenfor her sånn. Så hvis vi ser at dette skjer uavhengig, og vi teller opp antall som havner I gruppe A I utvalget, så ser vi at K lukter sterkt av en binomisk fordelt variabel nå. Så K blir faktisk binomisk med parametret N og P. Så P jo foreløpig ukjent, men vi kan allikevel si dette sånn. Og så det litt, hvis vi sier at utvalget litt stort, så vet vi at vi har en binomisk fordeling med forholdsvis mange forsøk. Da kan vi faktisk tilnærme K med normalfordeling, med forventningsverdi og standardavvik som vi kan beregne fra binomisk fordeling. Så skal vi si nær normal. Ja, der står det nær, og så nær normal. Fordeling. Og så ser vi at P hat, den jo bare K delt på N, eller 1 n-tedel ganger K. Så hvis K normalfordelt, så også 1 n-tedel ganger K normalfordelt. Så hvis utvalget ikke alt for lite, så vil også p hat være normalfordelt. Og så kan du regne ut forventningsverdi til p hat. Den faktisk lik p. P den ukjente parameteren, så det ser foreløpig litt skummelt ut. Men vi skal se hvordan det funker. Så til syvende og sist så tar vi og ja, her står det litt om binomisk fordeling, bla bla, og så forventning og varians, eller ja, variansen der. Så det vi gjør her til slutt for å få en enklest mulig testobservator, rett og slett å standardisere p-hat. Så p-hat blir normalfordelt, og så standardiserer vi. Det betyr at vi trekker fra forventningsverdien. Den lik P, og den lik P0 hvis H0 sann. Fordi H0 sier jo nettopp at P lik P0. Ja. Så vi får dette dyret her sånn. Som vi da kaller for Z. Og liksom, hovedresultatet da, det at denne her, den blir standard normalfordelt hvis H0 sann. Og kravet til utvalgsstørrelsen sånn, det noe sånt som at N må være større enn
5 delt på P0 ganger 1 minus P0. Det er bare en sånn tommelfingerregel, men det er liksom et minimumskrav på utvalgsstørrelsen. Så hvis P0 er, si 0,5, så står det 5 delt på 0,5 ganger 1 minus 0,5, som er 0,5. Det er altså 5 delt på 0,25, så det er 20, som et absolutt minimum for størrelsen på utvalget. Det kravet der, det er det samme som står her, bare at det har ganget over P0, 1 minus P0 her. Ok, så da, hvis vi nå tillater oss å være kvikkere her sånn, så har vi en testobservator som er standard normalfordelt hvis H0 er sann. Da vet vi at hvis vi har en tosidig nullhypotese, sånn som dette der, så er dette N01. Da må forkastningsområdet for den testen, det må bli mellom, eller utenfor, pluss minus z alfa halve. Så hvis vi observerer den karen her sånn, utenfor en av disse grensene, så skal vi få kaste nullhypotesen. Og så ser vi også med ensidige hypoteser, hvis du har en sånn P større enn P0, ja, da står det et eller annet sted P0 her sånn, 0,1. Og alternativhypotesen, den påstår at den faktiske andelen i populasjonen er større enn dette. Da er jeg nødt til å observere p-hatt et eller annet stykke oppover der sånn, for å forkaste nullhypotesen. Så det betyr at jeg får et forkastningsområde for z, som også ligger den veien. Dermed blir det kritisk grense z alfa da på den. Det er vanskelig å tegne alfa, så der. Og tilsvarende med en venstre side i nullhypotese, så må vi ha en setups langt nede for å få kastet. Så det er akkurat det samme som i tester vi har sett før. Vi kjenner fordelingen til et eller annet her sånn, hvis H0 er sann, og da kan vi bruke det til å avsløre eventuelt falsk nullhypotese. Så hvis vi ser nå på det eksempelet i, som vi holdt på med her sånn, det var ja, det var egentlig denne hypotesen her sånn, som var P forskjellig fra, som alternativ hypotese, og H0 var at P er uforandret. Så gjør vi bare det vi da fant ut her. Så det er en tosidig test, og med nivå alfa så blir grensene da pluss minus z alfa halve, som er 1,96. Og så er det bare å regne ut sett observert. Da tar du p-hatt 0,13 minus p-0, og så regner du ut dette. Ta forholdet der og får minus 4,12. Så det er da langt nedi her et eller annet sted. Så du ser at den lavere observasjonen på p-hatt, den fører oss også en lavere ned i sett-skalaen her, sånn. Altså i 0. Eller i normalskalaen her. Og vi ser at det er langt ute i forkastningsområdet. Så det er en veldig sterk indikasjon på at noe har skjedd med oppslutningen til dette partiet.
minus 412. Kritiske var minus 196. Så det vi har sett her sånn, eller som vi har tenkt også, det at vi kan avgjøre sånne spørsmål om liksom P har forandret seg, eller om P kanskje forskjellig fra 0,17. Vi kan se på det enten ved hjelp av et konfidensintervall, sånn som vi gjorde her. Vi ser at konfidensintervallet ligger langt på siden av 17%, så det veldig lite sannsynlig at P faktisk kan være lik 17%. Eller vi kan gjøre det med en formell test, sånn som vi har gjort her, og få samme konklusjon. Så det går an å regne litt grann på det, hvis man vil. Og så bare sjekke at det stemmer, sånn. Eller at det henger sammen. Så det ene vi sa der, det var at P0 er ikke i 1 minus alfa ganger 100% konfidensintervall. Det var liksom konklusjonen egentlig på den første, så P0 lik 0,17. Siden det ikke i konfidensintervallet, så konfidensintervall for P, så tror vi at P forskjellig fra 0,17. Og dette også lik konklusjon på testen. Som er fare for å forvirre litt grann, men la oss bare se hva vil det si at hvis vi ser bare på konfidensintervallet, hva vil det si at P0 eller 0,17 da konkret ikke i konfidensintervallet? Jo, det betyr enten så må nedre grense i konfidensintervallet være over den verdien, det vil si at P hat minus sett alfa halve ganger p hat ganger 1 minus p hat på 1. Den nedre grensen må være større enn 0,17. Det den ene måten som da ligger intervallet her, ikke sant? Nedre grense og øvre grense. Alternativt så har du den muligheten her at øvre grense ligger under P0. Og det var det vi så i dette eksempelet. Så det var de to mulighetene. Og la oss se på den første. Bare regn litt på dette her sånn. Skal vi se? Jo, vi kan regne oss frem til P hat. Minus 0,17. Mindre enn minus z alfa halve ganger den kvadratroten. Og så tar vi bare og deler på kvadratroten her sånn. Den jo en positiv tall. Så da får du p hat minus 0,17 delt på roten av p hat ganger 1 minus p hat over 1 mindre enn minus sett alfa halve. Og da ser du at dette her nesten lik forkastningskravet som vi ville ha i den testen, nemlig at sett ops er mindre enn minus sett alfa halve. Det er den ene siden av forkastningskravet. Så dette her ikke
Det ikke så viktig om dere ikke henger med på alle detaljene her sånn. Det bare litt formell visning av at konklusjonene vi gjør ved å se på konfidensintervallet, de henger veldig nøye sammen med det vi gjør I en sånn test. Så forskjellen her, den eneste forskjellen at vi I konfidensintervallet så bruker vi p-hat inne I kvadratroten her sånn. Mens I testobservatoren så står det p0 her. Så det en liten forskjell, men det betyr ikke mye. Ja. Så, ja. Ok. Så det var binomisk test, derfor kikke litt på det. Det vel noe oppgave I det, om det til en oblik 2, tenker jeg. Vi får bare rushe litt videre. Så nå vi til neste tema her sånn, det det som vi kaller for T-test. Noen ganger Z-test. For mye. Så det noe vi har sett litt på I noen eksempler, men vi skal gjøre det litt mer formelt her nå. Så oppsettet igjen en eller annen svær populasjon. Vi har en eller annen variabel som vi ser på, som vi kaller for x. Så det kan være vekten på fisk, eller høyden på studenter, eller forbruket til kommuner, eller whatever. Men det en eller annen x som vi observerer I en stor populasjon. Og vi interessert I forventningsverdien til x, som vi tenker på som en parameter I populasjonen. Og her var det igjen, hvordan kan vi besvare spørsmål om my ved å se på små utvalg? Jo, vi måtte se på x-strek, og så måtte vi se på s, altså standardavvik I utvalget. Og så hadde vi noen resultater fra kapittel 8, som kommer fra sentralgrenseteorem egentlig. Det var når vi ser på den standardiserte versjonen her sånn. Så vi tar x-strek minus forventningsverdien I populasjonen. Det gjelder på s over kvadratroten av n. Så vil dette her få en t-fordeling med n minus 1 frihetsgrader. Så minner om dette skrivemåten her sånn, df, det altså degrees of freedom, lik frihetsgrader, kaller det på norsk. Så det et helt generelt faktum. Og når vi tester hypoteser om my, så har vi som regel en H0 som sier at my faktisk lik my 0. Så det betyr at hvis H0 sann, så blir x-strek minus my 0 t-fordelt.
Og her det en veldig viktig nyanse å få med seg. Dette generelle resultatet, men det omhandler en foreløpig på en måte ukjent parameter, my. Den i dette her spillet ukjent. Men resultatet allikevel sant. Dette blir nyttig da, først når I hvert fall for testing, når vi får lov til å sette en spesifikk verdi her sånn. Så når H0 sann, så får vi lov til å sette inn my lik my 0 I det uttrykket. Dermed har vi noe som blir fortsatt t-fordelt, men den store forskjellen at dette her kan nå beregnes. Fra utvalget, fordi my 0 jo kjent, mens my ukjent. Ok. Så når dette sagt, så vet vi at vi har... Da blir det på en måte helt samme spillet som før. Det bare at nå, I stedet for å bruke en standard normalfordeling, så kommer vi til å bruke T-fordeling til å avgjøre testene. Og vi tegner akkurat samme figur. Du husker at T-fordelingene, de ligner veldig på normalfordelinger. De symmetriske og så videre. Det bare litt mer strukket ut sånn her. Så for en tosidig test nå for mye for eksempel, hvis det stod her nå HA mye forskjellig fra my 0, så vil jeg få forkastningsområdet utenfor pluss og minus T alfa halve. Og så kan jeg da bruke en tabell eller Excel eller et eller annet til å beregne disse. T-alfa halve her sånn. Og igjen, for ensidige tester så må vi se på liksom det originale skalaen for x-variabelen. Så hvis alternativet ensidig og sier at my større enn my 0, det betyr at vi må se en gjennomsnittlig I utvalget x-strek et eller annet sted høyere oppi her, før vi vil forkaste H0 til fordel for dette. Og dette svarer da til t. Stor, altså en positiv verdi på t, mer spesifikt t må være større enn t alfa. Da får du forkastningsområdet bare på en side. Så dere kan kikke litt på det der, koke litt sterk kaffe, og så setter dere ned og tar det rolig med dette her. Men det går an å oppsummere på den måten her sånn. Disse hypotesene alltid med alternativ da, en av disse tre, enten tosidig, eller venstresidig ensidig, eller høyresidig ensidig. Vi observerer alltid dette sånn. T-en den samme uansett. Og forkastningsområdet blir sånn som her. Den m-1 som står her, det jo frihetsgradene du må bruke spesifikt I den gitte t-fordelingen. Altså jeg har ikke skrevet det her sånn, men det vil jo alltid være en spesifikk antall frihetsgrader. Så det vi har sett på her nå, det det som kalles en ett utvalgs t-test. T-test fordi vi bruker t-fordelinger og ett utvalg fordi vi ser på en spesiell myverdi og
bruker ett utvalg og ett utvalgsgjennomsnitt for å se på det. Så da det to ting som vi kan bare huske på. Når vi så på konfidensintervall og sånn, så snakket vi om at utvalgene kunne være store eller små. Og når det var små utvalg, så måtte vi være litt forsiktige. Da må vi nemlig anta at selve dataene, eller den variabelen her sånn, selv normalfordelt. Så det en litt begrensning hvis du har små utvalg. Hvis du har store utvalg, altså en større enn 30, så det ikke noe krav om dette her sånn. Så da kan x være hva som helst av en variabel. Og så det en annen ting som kanskje forvirrende til og med, men hvis... Hvis antall frihetsgrader 30 eller oppover, så vil altså disse t... ...fordelingene være mer og mer lik standard normalfordeling. Så da kan du, hvis du vil, egentlig erstatte dette bildet her sånn med en standard normal, og da får du i stedet... sånne Z-verdier da på disse kritiske verdiene. Og da vil dere se i noe litteratur, så kaller man det da i stedet en Z-test. Man kaller denne her for Z, og så sier man at den standard. Men det akkurat det samme. Det bare snakk om å bruke en tilnærming til T-fordelingen. Ja, så da tror jeg vi skal ta dette eksempel, og så skal vi ta pause. Og så skal vi jobbe litt med Excel i andre timen. Så her det et eller annet varehus. De har en sånn slags lagerstyringsmodell, og den modellen den må inneholde forventet ukentlig salg av alle produktene som inngår. Så det veldig mange parametre i den modellen. Og bare for ett av disse produktene så det antatt at my 82. Så her egentlig, kan vi si at populasjonen alle uker, fremtidige uker for dette varehuset, eller ja, alle uker, og x lik salg av dette spesielle produktet. Og my, forventet x, den også antatt. Den jo ukjent, men den antatt i modellen å være 82. Og så har vi lyst til å teste det ved å bruke salgsdata som innhentet. Så hun som innkjøpssjef her, hun vil forandre på denne modellen. Det sikkert en modell som sitter inne i et regneark eller et eller annet sånt. Og det inngår en del tall der som hun har mer eller mindre tro på. Dette tallet her har hun lite tro på, men hun vil ikke forandre det før hun kan finne sterke indikasjoner. Derfor så vil hun gjøre den testen som står her. Så nullhypotesen at systemet uskyldig, det vil si korrekt. Det vil si my 82. Mens anklagen som vi vil prøve å bevise, det at det
en forbrytelse, han har sagt, nemlig at my for lav, den skal egentlig være større enn 82. Så her står 82. Og vi vil observere salgstall da, I noen uker, og så bruke det til å teste hypotesen her sånn. Og alfa, signifikansnivå, satt til 0,05. Og så får du en salgstall som står der. Det varierer ganske mye fra uke til uke. Og det viser seg at gjennomsnittet I dette utvalget 89,2. Så det jo her oppe det. Det på en måte på kritisk side av 82. Så det peker I favor av HA, men vi må regne litt mer før vi vet om det sterkt nok. Så vi får dette snittet og et standardavvik som altså 10,29. Så spørs det, hva blir nå konklusjonen til frøken Tonic her? Jo, hva situasjonen her? Jo, dette nå en T-test. N 22, den lav, så det betyr at vi må... Det lite utvalg. Det betyr at vi må gjøre en ekstra antagelse for å stole på de resultatene vi nå kommer til. Så vi må anta X selv normal. Og så må vi finne testobservatoren. Ok, det det den alltid x- minus my0, og my0 nå, vi ser hva som my0 her. Det jo denne verdien her sånn, det som står I nullhypotesen som en antagelse. Det alltid my0. Så her står det x minus, ekstrek minus 82, delt på s over roten av 22. Og fordeling blir jo med 21 frihetsgrader da, hvis H0 sånn. Hvis, ja, hvis H0 sånn. Da kan vi, før vi regner ut observert T, så kan vi se på hva som blir forkastningsområdet. Du ser fra alternative hypotesen at den kritiske retningen sånn, det oppover her. Så det smitter over til T-skalaen, og vi må ha en tilstrekkelig stor observasjon på T for å forkaste. Og siden signifikansnivået 0,05, så blir det T0,05. Med 21 frihetsgrader her sånn. Og det tallet der, det må vi enten finne I en tabell eller finne med Excel. T-ops, det da bare å sette inn x- og s I dette her uttrykket. Det blir 89,22 minus 82 delt på 10,29. Over roten av 22. Og dette her tar ikke jeg I hodet. Men det blir 3,29. Den kritiske verdien der, den viser seg å bli 1,71. Og da ser vi at T-ops godt og vel større enn det. Så vi forkaster H0.
ganske så klart også. Så det T-test. Her. Testobservatoren bruker alltid den formen her sånn. Og så det bare å finne ut hva som blir kritisk retning her, og om det en eller tosidig test, så har vi taket på dette her. Da tar vi 15 minutter, og så skal vi se litt mer på Excel for disse to testene, binomisk og T-test.